Ja, kära landsmöte, tack till Trygve för en fantastiskt flott och inspirerande tale. Och tusen tack till programkommittén med Marit Spissen för gott arbete. Centerpartiet, vi vill ha tjänster nära folk. Vi vill värna om folkestyret, ha norska ägarskap till naturresurserna och vi vill ha en samhällsutveckling som inte skapar större sociala och geografiska skillnader mellan folk. Och detta det är en politik som passar gott till Sogn och Fjordane. Ett område som är rikt på resurser men som också tränger politisk vilja för att ta i bruk möjligheterna till värdeskapning. Dessvärre så har vi haft en högerdominerad regering i 8 år som har gjort allt det de har kunnat för att centralisera väck viktiga tjänster och arbetsplatser. Detta kanske håller fram och därför tränger landet en ny centerpartiregering som vill lägga till rätta för värdeskapning och arbetsplatser i hela landet. Sogn og Fjordane Senterparti tar kampen for å få tilbake Sogn og Fjordane som eier fylke. Planen er at en ny regjering som Senterpartiet er en del av, tar initiativ til å ha gjennomført en folkeavrøsting i Sogn og Fjordane, der folket får si sin mening. Om folk vil ha tilbake Sogn og Fjordane, så vil Senterpartiet følge det rådet, og jeg er veldig glad for at Sogn og Fjordane Senterpartiets syn er ivaretatt i det nye stortingsvalgprogrammet. Så over til samferdsel. Høyre regjeringen har forandret samferdselspolitikken, og nå handler det mest om trafikkmengd og hvor mange biler som kjører på en vei i døgnet. Når halvparten av samferdselbudsjettet i Norge går med til jernbane, og når veimidlene deretter skal fordeles etter trafikkmengd, så var Sogn og Fjordane vist til å kjempe om smulene etter at alle andre har forsynt seg. Vi må utvikle flere kriterier for fordeling av veipenger, der en også tar større omsyn til verdiskaping og eksport. Her er vi store på Vestlandet, men det syner dessverre ikke opp på veistandarden. Så derfor, vi trenger et løft for vegene på Vestlandet, et løft for rassikring, og vi må stanse forfallet på fylkesveivnettet vårt. Tusen takk for meg.